Så nå endelig fremme i hotellet. Jeg må bare si at jeg forstår godt hva dere går igjennom nå, fordi jeg snakker spansk og har ikke gjort det på en stund. Jeg kan ikke si at jeg er veldig, veldig god, men jeg klarer meg fint. Men det å da være her, og det å spørre etter adresser, det å finne fram til riktig T-banen, tog og så videre, og gjøre alt dette her på spansk var utrolig slitsomt, og hodet mitt holder på å eksplodere. Og da tenkte jeg faktisk på dere som går gjennom noe lignende hver dag, og det er da ikke bare kollektivtransport, det er jobb, skole, barnehage. Så da skal jeg si at jeg tar av meg hatten, eller jeg bøyer meg i støvet, det er uttrykk vi bruker, for å si at jeg beundrer dere. Jeg synes at dere gjør noe fantastisk, og i dag kjente jeg på hvor slitsom det er å kommunisere i et språk som ikke er helt på plass. Så bare stå på, dere.